Hei dere! Håper dere har en fin sommer! Jeg har så mye å gjøre her på kontoret når Linn og Laila har ferie! Og jeg skal... Oi, nå har jeg glemt det. Hva var det jeg skulle nå igjen? Jo, jeg skulle jo sette på en film til dere! Men hvilken var det igjen da? Få se. Vet du hva? Jeg får ringe Laila, jeg tror jeg. Siri, ring Laila! Ringer Laila. Hei, hei, padre! Laila, du må hjelpe meg! Hvilken film var det denne uka igjen? Den uka her? Så skulle vi kjøre Crazy Bike Skills med Linn, hvor hun snakker om bønn. For det synes vi ikke man kan nesten høre for mange ganger. Så da er det bare å snurre film. Har du noen gang ønsket deg noe du ikke fikk, som for eksempel en fin sykkel, men så bare arvet du den gamle sykkelen til fetteren din igjen? Ja, kanskje du til og med ba til Gud om en ny sykkel? Jeg husker faktisk at når jeg var barn, så hadde jeg en venn som sa til meg at han ikke trodde på Gud lenger. Han hadde nemlig bedt om en ny sykkel uten å få den. Det er faktisk noe vi kan høre fra voksne også. At de ber til Gud uten å få det svaret som de ønsker det. Og ofte så tenker vi at det er det som er bønn. Å be til Gud, og så skal man få det svaret man ønsker seg. Men det er egentlig ikke det bønn handler om. Eller det handler også om at vi skal bruke tid sammen med Gud, slik at vi også kan forandre oss. Dette er den første kule sykkelen min. Tidligere så har jeg bare arvet noen gamle vrak av noen sykler. Men denne her, den fikk jeg av mannen min. Og jeg bare elsker den. Sykkelen altså. Ja, og mannen min da. Den delen her på sykkelen, den heter kranken. Det høres kanskje litt rart ut. Ja, kanskje det, som om jeg hadde funnet opp det navnet, men den heter faktisk det. Kranken. Og kranken, det er en veldig viktig del av det maskineriet som får sykkelen til å gå fremover. Og uten kranken, så hadde vi ikke kommet oss fremover på sykkelen. Bønn, det er nesten som en krankarm. For uten bønn, så stopper forholdet vårt til Gud opp. Tannhjulet, det går ikke rundt. Troen vår, den avhenger av at vi snakker med Gud. Da skjer det noe inni oss. Vi åpner oss opp for Gud, slik at han kan forandre oss. Bare prøv!